Denne hösten så har det varit en tegneserie boom. Så det kommer nya tegneserier hela tiden. Jag ska presentera nu tre av de som är helt flunka nya. Vi har en prequel heter det. Alltså något som sker för något som allerede har skett. Så hvis du har hört om serien Nordlys av Malin Falk, så bør du følge med nå. Fordi det har kommet en prequel om bjørnar mye om den her, men det en historie I Nordlys-universet. Som da, for dere som kjenner til Nordlys-universet, så vet dere hvem dette Men dette da bjørnar når han liten. Han så søt. Og dere kjenner kanskje det til disse beina her, og den halen. Jeg skal ikke si så fryktelig mye mer enn det, altså. Den kjempegøy, kjempespennende. Så dere kan bare glede dere. Så har vi noe helt annet. Bjørn Ausland har kommet med en tegneserie som heter Drømmetre. Her det da om Pi og Peder. Dette Pi. Og dette lillebroren til Pi, Peder. Pi må noen ganger rett og slett passe Peder. Enten Pi liker det eller ei. Og Peder kan være veldig grei også, og kan være som lillebrødre flest, utrolig irriterende. I denne første historien om disse to, så det da en, jeg kan si så mye at involverer en heks og noen magiske frø. Hvis jeg har forstått riktig, så dette den første boka I serien om Pi og Peder. Jeg gleder meg veldig, jeg synes den var helt genial. Jeg synes den var kjempefin, kjempefine tegninger, veldig fin historie. Jeg gleder meg til mer om Pi og Peder. Så har vi den siste tegneserien denne gangen. Spilledåsen heter serien. Først I en serie, og den heter da Velkommen til Pandoria. Den handler da om en jente som heter Nola. Hun bor alene sammen med pappaen sin. Mamman død. Døde for ikke så fryktelig lenge siden. Og dette utrolig trist, og ting har vært veldig vanskelig etter at mamman til Nola døde. Så får hun en magisk spilledåse av pappaen. Jeg tror ikke jeg skal si så fryktelig mye mer, men jeg tror denne her perfekt for alle dere som liker Nordlys-serien, og som liker amuletten, ikke minst. Nummer to kommer ganske snart. Jeg veldig spent på fortsettelsen på denne her, altså. Veldig spent. Det var da noen av tegneserien som har kommet nå I høst. Det kommer flere. Det bare å følge med. Og inntil da, god bokhøst. Ha det! We'll be right back.